Krønn. Krønn. Ja. Ikke krønn. Nei. Da, Marte, da skal du få lov å være kartleser. Ja. Kan du, har du lært noe? 6 over høyre krom. Helvete, krønn, en gang til. Da, Marte, da skal du få prøve deg som kartleser. Ja. Har du pugga? Ja. Over høyre 6 krønn. Ja, vi går med det. Ja. Vi går med det. Kom igjen. Ok. Det gikk så sjukt fort. Så gikk jeg.